denne filmen her skal vi se litt på hvordan vi lager presensformen av verbet, og vi skal også se på når vi bruker presens. Men vi starter med å se på hvordan vi lager presens. Og de aller fleste norske verb, de slutter på R i presens. Så det er ganske lett, ganske enkelt, å lage et verb i presens på norsk. Det vi gjør, det er at vi tar et verb i infinitiv, og så legger vi til R. For eksempel lese, det er infinitiv, pluss R, da får vi leser, som er presensformen av det verbet. Og slik lager vi altså presens av de aller fleste norske verb. Men noen få verb har en annen presensform. Det er for det første de modale verbene. Kan, skal, vil, må, bør. Dette er presensformen av disse verbene. Å gjøre, det heter gjør i presens. Å vite, det heter vet i presens. Og verbet å være, det er jo er i presens. Men som sagt, de aller, aller fleste norske verb, der lager vi presens ved å ta infinitivsformen og legge til en R. Når vi snakker om nåtid, så må vi bruke presens på norsk. Altså når vi snakker om noe som skjer nå. Nå snakker jeg om presens. Nå ser du på en film om verb i presens. Dette skjer akkurat nå, og derfor så må vi bruke presens på verbet. Snakker og ser. Slutter på R og er presens. Når vi forteller om noe vi pleier å gjøre, noe som gjentar seg, så bruker vi også presens på norsk. For eksempel så kan jeg si «Jeg drikker kaffe hver morgen». Dette er noe jeg pleier å gjøre, og det er noe som gjentar seg hver morgen. Hun trener 3 ganger i uka. Eller, i Norge feirer vi nasjonaldag 17. mai. Selv om dette skjer bare 1 gang i året, så gjentar det seg år etter år. Så når vi skal snakke om noe vi pleier å gjøre, en aktivitet som gjentar seg, bruker vi presens på norsk. Vi bruker faktisk også presens ganske mye når vi snakker om framtid på norsk. Og dette gjelder spesielt hvis vi har verb som uttrykker forandring eller bevegelse, men også med andre typer verb. Møtet starter 6. Det blir regn i morgen. Dette er typisk norske setninger, hvor vi bruker presensformen av verbet for å snakke om noe som kommer til å skje i framtiden. Du må huske på 2 ting hvis du skal bruke presens. Du må huske at nesten alle verb slutter på R i presens.
Og hvis du ikke skriver en R til slutt, så det ikke presens. Da det infinitiv, og det jo ikke en tid av verbet, bare en form. Og fordi vi aldri kan bruke et verb i infinitiv alene i en setning, så blir hele setningen feil hvis du glemmer å skrive R når du vil bruke presens. Så husk disse to tingene her når du skal bruke et verb i presens.